er vi på vei til fotografering da. Og det petank som tema, så vi skal på petankbanen og ta bilder i kostymer med rekvisitas som vanlig. Og I år så har jeg måttet nørde litt ekstra for å få dette til. Jeg har fått en sånn spesiell synk, high speed synk på blitzen, hvor du kan bruke ekstremt lav eller kort lukkertid sammen med blitzen for å få riktig eksponering. Så det litt spent på å se. Det var en siste liten nørding før vi dro. Ok, nå vi på, ifølge Sten Vegard, Nord-Europas flotteste petankbane, som da locationen som vi skal bruke her på fotoshooten I dag. Det jeg bidrar med da, det jeg har med kamera, jeg har med en sånn trådløs sender, og så har jeg med en liten blitz, som jeg da skal få til å fungere med den veldig, veldig korte lukkertida, sammen med et sånt universalfeste og en softbox. Som jeg får hjelp av Nupen til å holde, så han blir på en måte kamerastativ I dag. Men det jo ikke det viktigste I dag. Det ikke det viktigste. Dette petankspillernes favoritt. Får du det her I glasset med istel, så du I Frankrike. Da du I Frankrike, altså. Det så flott, og jeg har fått nye kuler, og de fungerte perfekt for første kast. Ingen av de mer enn 20 centimeter unna grisen. Godt tegn. Men Stenvegar Nord-Europas beste? Nei, altså den slår de fleste baner I Sør-Europa. Og vi har jo vært I Frankrike sammen med franskmennene og spilt. Og de har mye dårligere baner enn dette. Men jeg tenker på utsikten. Altså. Jeg har vært I Saint-Tropez. Der de en veldig berømt petankbane med utsikt over havnen av disse svære jåtene som ligger der, men dette minst like bra. Og det ingen som har klagt på utsikten I hvert fall her. Du skal vi sjekke. Hva et pastis? Jeg har aldri vært borte I det før. Det helt nytt for meg. Pastis, det anis brennevin, som franskmennene bruker som aperitif. Ja. Vi kjenner I Norge, altså de fleste I Norge kjenner. Det lukter, det lakris. Ja, ja, det det godt. Lukter veldig godt. Mange I Norge kjenner per nå, men dette fra Marseille, og dette en litt bedre sort. Ai, ai, ai. Så da gjør vi det enkelt, da tar vi litt opp I glasset, og så har vi med isboksen. Og så skjer forvandlingen, hvis vi putter isen oppi, Oi, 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 se her, ja. Ja, dette gjør underverket. Da blir den helt matt gul etter hvert. Også deilig på smak. Oi, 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 det her så godt. Se her, der han ferdig. Der har vi han. Der har vi han. Dette var en liten, men ikke uviktig detalj I et betankbilde der, altså. Meget. Ja. Ok, da vi klar for spill og klar for fotoshoot. Det vi.